2, 1. Craig Jessop er kresen. Spent åpnet han koret for Sissel Kyrkjebø. The choir members were just in awe at the beauty of her voice, the purity. ...360 amerikanske kormedlemmer sang norsk. Well, we're doing Herregud. Do you know that? Did I say it correctly? Did I? I listened to that voice just floating. And our hope is to bring good, decent music out, to give people inspiration, to bring them to God. Ubeskrivelig. Jeg har jo hørt om det koret i mange, mange år. Så det at det plutselig nå ble mulig, det er jo det er jo sånn ja, drømmen som går i oppfyllelse. Jeske Gullstrupen opptråden og gir ut hel norsk album til høsten. Gud er Gud om alle mann både Sissel Kyrkjebø sang norsk med mormonkoret i Salt Lake City, USA i går. Det er lenge siden hun ga ut en plate på norsk, men da TV 2 møtte henne etter konserten kom nyheten. Så kom jeg også ut med en nordisk plate her på høsten. Hva har du hørt om før? Nei, det var egentlig så, vi hadde jo en arbeidstittel da som heter Nordiske sommernetter, men det er da blitt til Nordiske vinternetter. Vi ble litt stene på, vi var litt langsomme. Sissel skal synge på norsk, svensk og dansk, og antyder at det omsider kan bli noe av en nordisk turné. Det blir litt i sommer, og så blir du da i forbindelse med at platen kommer ut. Ok, da blir det nordiske turné, kanskje? Ja, det satser jeg på.